Dere kan starte så godt til se hans identitet da. Om det utvendig så kommer I hvert fall nummer 9 Flower Power sammen med Stalkompis Golden Ticket så følger 2 Atticus, 7 for Cone, 5 Gottelotte, 8 Red Reward, 4 Solanos, 3 Money Mission og 1 Good Guy. Money Mission bryter litt ut I svingen, tapper litt på det, men det nummer 9 Flower Power foran nummer 6 Golden Ticket, 2 Atticus, 7 for Cone, 8 Red Reward, 5 Gottelott, så følger 3 Money Mission, 1 Good Guy, avslutter gjør 4 Solanos. Hesten 1600 meter igjen å galoppere med, nummer 9 Flower Power, 6 Golden Ticket, 2 Atticus, 7 for Cone, så følger 8 Red Reward, 1 Good Guy, 5 Gottelott, 3 Money Mission og 4 Solanos. Det ikke de store forandringene med nummer 9 Flower Power, 6 Golden Ticket, 2 Atticus, 8 Red Reward, 7 for Cone, 3 Money Mission, 5 Gottelott, 1 Good Guy og 4 Solanos. Et godt samlet felt som på vei inn I svingen, men kanskje unntak av nummer 4 Solanos. Nummer 9 Flower Power, 6 Golden Ticket, så avanserer nummer 8 Red Reward. Innvendig går nummer 2 Atticus lett. 7 Facone, Ole Wilson har ikke rørt så mye på Gottelott enda. Skal gjennom svingen på Øvervold for første gang Gottelott. Hesten straks ut på oppløpet. Favoritten har 4-5 lengder opp til ledende nummer 6, 9 Flower Power. Nummer 9 Flower Power. Atticus blir lagt I angrep sammen med nummer 8 Red Reward. Favoritten Gottelott har fortsatt noen lengder opp der. Nummer 2 Atticus I føringen. 2 Atticus, 9 Golden Ticket. Nummer 2 Atticus, så kommer også Money Mission, så kommer Good Guy. Og I midten kommer også nummer 5 Gottelott. Og Gottelott har størst fart av samtlige. Det nummer 2 Atticus, nummer 5 Gottelott som må jobbes med. Det nummer 2 Atticus, nummer 5 Gottelott. Nummer 2 Atticus, dette halvbroren til den norske Darbyen Strotscharlas. Men kommer Good Guy opp på siden, men det ja, så kommer den der. Går til å bli jevnt I mål, vi vinner, det gjør nummer 2 Atticus foran 5 Gottelott. 9 Golden Ticket.